Jeg sitter her i Mombasa, Kenya, sammen med Apostel John Motoko, som har noe han ønsker å dele med deg. Så velkommen. Welcome. Please share what's on your heart. Amen. Amen. Praise the Lord. Priset være Herren. No, I want to talk to you just prophetically in a short moment. Jeg ønsker å dele noe profetisk med deg, et kort øyeblikk. I am much convinced. For jeg veldig overbevist. That the Lord has something to do in your life. Herren har noe å gjøre i ditt liv. And the Lord has sent me to you. Herren har sendt meg til deg. To speak a word into your life. For å tale et ord inn i ditt liv. And to make a change. Og for å gjøre en forandring. Hallelujah. Hallelujah. So the Bible says in Judges chapter 6. So i Dommernes bok kapittel 6 and verse 6. Verse 6. That so Israel was brought low. Israel ble brakt. Because of Midian. Ble brakt ned på grunn av Midianittene. And the sons of Israel cried to the Lord. Og Israels sønner de ropte til Herren. Verse 7 says. Vers 7 sier. Now it came about when the sons of Israel da Israels barn ropte til Herren på grunn av Midianittene. Cried to the Lord. De ropte, de ba til Herren. On account of Midian. På grunn av Midianittene. Then the Lord sent a prophet to the sons of Israel. Da skjedde det, Herren sendte en profet til Israels barn. And he said to them. Og han sa til dem. Thus says the Lord, the Lord. Så sier Herren, the God of Israel. Israels Gud. That I was the one who brought you up from Egypt. Jeg førte dere opp fra Egypt. I brought you out of the house of slavery. Jeg tok dere ut av trellhuset. Verse 9. I will deliver you from the hands of the Egyptians. Jeg fridde dere ut av egypternes. And from the hands of all your oppressors. Og ut av grepet til alle undertrykkerne deres. And disposes them before you and gave you the land. Jeg drev dem bort fra deres ansikt og gav dere landet deres. So I want to speak on this subject. Jeg ønsker å tale til deg om dette. That the Lord has sent me to you. Herren har sendt meg til deg. Whenever you cry. Uansett når du roper. The Lord may talk to you. Så Herren må tale til deg. Another thing. En annen ting. You can the Lord can send a prophet to you. Herren kan sende en profet til deg. Hallelujah. Hallelujah. And also an angel can appear to you. Også en engel kan vise seg for deg. Now on this subject I want to talk to you that the Lord has sent to me. Has sent me to you. Om dette emnet så ønsker jeg å tale til deg om Gud har sendt meg til deg. Something into your life. For å si noe inn i ditt liv. And I believe the Lord will send me to heal the sick. Og jeg tror at Gud har sendt meg til å helbrede de syke. Heal you even today. Han er i stand til å helbrede deg i dag. At this moment in Jesus' name. Dette øyeblikket Jesu. Now that you have cried. At du har ropt. The Lord has sent me to you. Og Herren har sendt meg til deg. The Bible says. Bibelen sier. That the children of God. At Israels barn. The children of Israel. Israels barn. Cried to the Lord. Ropte til Herren. And the Lord sent a prophet to them. Og Herren sendte en profet til dem. So when the Lord sends a prophet. Så når Herren sender en profet. He gives him or her a word. Så gir han eller henne et ord. So I have a word today. Og jeg har et ord i dag. That the Lord is good to you. Og Herren er god mot deg. You have not tested the Lord. Du har ikke testet Herren. Maybe you are suffering. Kanskje du lider. You are sick. Kanskje du er syk. You have never experienced divine healing. Og du har aldri opplevd guddommelig helbredelse. This is your day. Dette er din dag. I come to speak to your life. Jeg kommer til å tale til ditt liv. Because you cry. Fordi du roper. It is enough. Så er det nok. The Bible says. Bibelen sier. That cry may endure for a night. At gråt det kan være for but en natt. But joy comes in the morning. Men gleden kommer this ved morgen. This is your morning now. Dette er din morgen. It is now come to your life. Det er nå kommet til ditt liv. The end of your oppression. Slutten av din undertrykkelse. The end of your cry. Slutten av din gråt. In Jesus' name. I Jesu navn. Whatever sicknesses that have been binding your life. Uansett hvilken sykdom som har bundet ditt liv. I cut them down right now in Jesus' name. Bryter den ned nå i Jesu navn. I speak deliverance into your life. Jeg taler befrielse inn i ditt liv. I speak healing to you. Jeg taler helbredelse til deg. I speak deliverance to you. Jeg taler befrielse til deg. I speak prosperity into your life. Jeg taler prosperity inn i ditt liv. I speak excellence to you. Excellens taler jeg til deg. In Jesus' name. I Jesu navn. Devil. Djevel. I command you out of this man. Jeg befaler deg ut av denne mannen. I command you out of this lady. Jeg befaler deg ut av denne kvinnen. In the name of the Lord. I Jesu navn. In the name of Jesus. I Herrens navn. In the name of Jesus. I Jesu navn. I send fire of God. Jeg sender Guds ild. Holy Spirit. Helligånd. Take over now. Ta over nå. Take over now. Ta over nå. You are healed now. Du helbredet nå. You are free now. Du fri nå. You are free now. Du fri nå. In Jesus' name. I Jesu navn. Thank you, Lord. Takk, Herre. It is done. Det gjort. Praise the Lord for your healing. Pris Herren for din helbredelse. In Jesus' name. I Jesu navn. Thank you. Amen. Amen. God bless you, Apostle. Amen. God bless you, so Apostle. Amen. Gud velsigne deg, i Jesu navn. Amen. Amen.